Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT for lærere, pedagogisk bruk av IKT, 15 studiepoeng for vårsemesteret 2019. Jeg heter Magnus Nord, og fra og med nå så kaller vi dette faget for IKT PedMOOC, som liksom kortversjonen av det. Jeg har med en del kollegaer for å undervise dette faget. Det Ole, som teknisk ansvarlig på tekniske spørsmål. Og så har vi flere pedagoger. Det Irina, Stine og Eva. Vi i dette teamet skal være sammen med deg dette vårsemesteret. Og aller først det viktig å poengtere at IKT PedMOOC, det ikke IKT MOOC. Vi vet at veldig mange av dere har nå vært gjennom et semester med IKT MOOC. Og har en del forventninger at mye der skal videreføres. Selvfølgelig skal dette med video og tekst og så videre videreføres, men i IKT PedMOOC så forventer vi egentlig at dere har den digitale kompetansen som dere ervervet dere gjennom IKT MOOC. Det det ikke sikkert alle har, fordi man har valgt å starte med IKT PedMOOC. Men det på en måte en forutsetning fra vår side, og trenger du teknisk veiledning, ja, da det teknisk support som går gjelder. En annen viktig ting som skiller seg mellom disse to studiene, at mens alt var fritt, og du kunne bestemme alt mulig selv i IKT MOOC, så det mye frister som må avholdes inne i IKT PedMOOC. Og vi har en foreslått fremdriftsplan, og vi anbefaler deg, ligg foran den fremdriftsplanen, for det en del ting som skjer til gitte datoer. For eksempel, første eksamen, den skal allerede leveres i uke 9, så her det bare å stå på. Dette her studentevalueringen fra sist kull som tok IKT PedMOOC, og den vi ganske stolte av. Vi har rundt 93% av studentene på positiv halvdel av skalaen. Og vi skal gjøre alt vi kan for at dere skal bli like fornøyde som det forrige kullet. Forutsetningene, de ligger til rette for det. Så til det faglige innholdet i kurset. Alt pensum vil du finne inne i Canvas, som vårt LMS. Og kurset bygd opp av 7 moduler. Det du ser på skjermen nå, øverst, det vurderingen fra forrige kull, hvor relevant dette faglige innholdet var for forrige studentkull. Og vi håper selvfølgelig at det likt for dere. Første modul, den heter IKT og læring, og helt nyoppusset dette semesteret, med masse nytt innhold, spesielt vinklet mot profesjonsfaglig digital kompetanse. Så har vi digital studieteknikk, som et viktig modul, også for din praktiske studering av dette kurset. Så har vi sammensatte tekster. Du kjenner kanskje et annet uttrykk som heter multimodale tekster. Det regner vi som synonymt i dette studiet. Så har vi modul 4. Det digital dømmekraft. Modul 5 har vi valgt å kalle klasseledelse i teknologirike miljøer. En kjempeviktig modul for en lærer som skal være i det norske klasserommet de neste 5, 10, 15, 20 årene. Så modul 6, også en superviktig sak, det vurdering for læring og digitale tester. Denne modulen kommer helt mot slutten av kurset, men du vil merke at den gjennomsyrer veldig mye mer av kurset. Vi skal komme tilbake til det om litt. Og så til slutt, Flip Classroom og videobasert undervisning, som modul nummer 7. Man må stille spørsmål for å lære, men hvordan stille spørsmål i dette kurset? Det nemlig sånn at vi ønsker ikke at du stiller personlige spørsmål til de som underviser kurset. Så hvordan da stille spørsmål? Vi har en hovedregel. Alle faglige spørsmål, den skal inn i diskusjonsforumet i Canvas. Så har det noe med det faglige innholdet i modulen å gjøre, så skal det inn i Canvas. I Canvas så møter du 7 tråder som til hver modul. Og
Har du et spørsmål til modul 2 sammensatte digital studieteknikk, så ønsker vi at du stiller det spørsmålet i tråden for modul 2. Så har vi generelle spørsmål. Det kan du stille under tråden generelle spørsmål i Canvas, men vi velger også å bruke en Facebook-gruppe. Erfaringsmessig så fungerer det veldig greit med at det er raskt å få svar på de spørsmålene man måtte ha. Så vi har en Facebook-gruppe som dere ser på skjermen her, som vi oppfordrer alle til å melde seg inn i. Men etter de nye reglene for GDPR, så kan vi ikke lenger kreve at studenter på sosiale medier. Så det bare en anbefaling fra vår side. Så du kan, for å oppsummere, stille spørsmål i Canvas. Du kan stille spørsmål på Facebook. Men sender du personlige e-poster til oss lærerne, så besvarer vi ikke det. Sender du personlig melding på Facebook, så besvarer vi ikke det. Sender du personlig melding i Canvas, så svarer vi ikke på det. Det høres kanskje arrogant ut, men det noe vi må gjøre på et studie som vi forventer mellom 300 og 400 studenter for å faktisk klare og svare på de spørsmålene som kommer. For når du har et spørsmål, så kan det godt hende at det veldig mange andre som lurer på det samme spørsmålet. Og derfor så gjør vi dette i Facebook og på Canvas. Og du, vær så snill da, les gjennom først hva andre har spurt om. Kanskje det allerede besvart det spørsmålet du lurer på. Men hvis det ikke besvart, så skal du selvfølgelig stille spørsmålet på Canvas eller på Facebook. Og du, ikke vær så beskjeden da! Tradisjonelt så lærere veldig glad i å snakke, men når det kommer til nettstudier, så blir de veldig beskjedne. Og vi håper at du ikke skal være beskjeden, for det viktig at du får raskt svar når du lurer på et spørsmål, så du ikke sitter og drar ut deg alt håret i hodet ditt på å lure på hva nå dette? Still spørsmål i de kanalene som finnes. Så finnes det en nødventil. Det et personlig spørsmål som du absolutt må stille til oss i fagteamet, så kan du gjøre det. Men da må det gjøres til e-postadressen iktmuk@hioff.no. I dette studiet benytter vi oss mye av videofeedback. Flere grunner til det. Det ene at det går mye raskere, opp til 4 ganger raskere enn å skrive en tilbakemelding til dere. Men rent personlig, for min del, så jeg dyslektiker og sliter med å skrive riktig, så dere får være overbærende med meg. Her kan det forekomme stavefeil i løpet av semesteret. Men hvis jeg kan velge, så vil jeg i stor grad bruke videofeedback, og det noe jeg kan gjøre inne i Canvas, men vanskelig å gjøre på Facebook. Nå høres dette studiet veldig kynisk ut, at man ikke får tilgang til å stille spørsmål på noen som helst måte, unntatt i nødstilfelle til iktmuk@hioff.no. Men fortvil ikke. Vi har mye personlig oppfølging. Men det har vi på et videomøteverktøy som heter Appear In. Og her på skjermen nå så ser du tidene for veiledning. På dagtid så har vi teknisk veiledning Mole. Der det sånn at hver mandag, tirsdag og torsdag fra 11 til 1, da kan du få teknisk veiledning. På onsdag har vi litt andre tider, da veiledningstiden fra klokka 12 til 15. Det teknisk support hvis det noe å få programmer til å fungere og sånne ting. Så det pedagogisk personlig veiledning. Det skjer på kveldstid. Vi vet nemlig at veldig mange av dere i jobb på dagtid og trenger også litt hjelp på kveldstid. Så på mandag og torsdag fra klokka 18 til 19 så det pedagogisk veiledning, og på søndag vet vi faktisk den dagen da flest studerer på dette studiet ut fra tidligere statistikker. Så derfor har vi ekstra mye veiledning da fra klokka 18 til 20. Det pedagogisk veiledning på søndager. Og hvordan gjør du nå dette da? Dette synes veldig mange skummelt å begynne med. Videoveiledning liksom. Det bare å komme seg over den kneika. Det fungerer nemlig veldig ordentlig i forhold til å ringe på telefon. Fordi at i en videoveiledning så kan du dele skjermen din. Og da blir det mye enklere for oss å skjønne hva som feil, enn at du skal prøve å forklare hva som står på skjermen, og hvor pilen og hvor bildene og sånne ting. Det går mye raskere og smidigere hvis vi kan se skjermen din. Og hvordan gjør det da?
Du går ut i en nettleser, og så skriver du inn adressen perin/iktmuk, og så trykker du enter. Første gangen du gjør det, så spør datamaskinen om den får lov til å bruke mikrofon og webkamera på PC-en din. Og du, vær så snill, slå på webkamera. Det så mye mer koseligere å se det enn å bare ha stemmen din. Det var personlig oppfølging, pedagogisk og teknisk på AppearIn. I dette studiet så prøver vi å practice what we preach. Forhåpentligvis litt ut i studiet så kommer du til å merke at vi praktiserer veldig mye av den teorien som på pensum. Og så har vi en modul som heter vurdering for læring, og etter hvert så vil du føle at vi faktisk bruker disse pedagogiske verktøyene eller disse vurderingsformene som vi har til vår rådighet i verktøykassa vår som lærer. Og de kommer du til å få prøve på kroppen i løpet av dette studiet. Her et lite sitat som kom sist gang vi kjørte studiet. Plutselig så dukket denne meldingen opp fra Jon Terje på Facebook-gruppa vår. Nå har jeg gått ut i modul 6. Jeg har jobbet 20 år som lærer. Dette studiet sammen med de årenes erfaring har gitt meg mange og gode refleksjoner. Jeg har ikke angret et sekund på å melde meg på. Tipp topp, tommel opp. Og den følelsen håper vi at du også skal sitte på. Det som var kult når dette kom, det var at ikke så veldig mange minutter etterpå, så kommer en annen student og også kommenterer studiet vårt. Og det Martine. Martine går i 3. klasse i 5. klasse på grunnskolelærerutdanninga. Må bare slenge meg på her. Har lite erfaring som lærer utover et par år underveis i studiet. Men etter å ha studert de siste 5 årene for å bli lærer dette det første stedet hvor jeg blir utfordret på å faktisk bruke og reflektere over gode pedagogiske prinsipper, og hvor jeg opplever at det brukes på meg gjennom innlæring av pensum. Det forfriskende å få gode modeller på hvordan det kan gjøres i klasserommene. Takk! Og så håper vi også at du skal føle det i dette studiet. Akkurat nå brukte jeg for øvrig en talesyntese. Det vil du finne igjen gjennomgående i hele studiet, at du kan få pensum opplest. Mer om det om litt. Og for ordens skyld så har jeg også selvfølgelig da spurt disse om jeg kunne få bruke dette her, og Jon Terje som gutt, han sa, jepp, bare bruk kommentaren. Og Martine som jente, hun skrev litt mer av tilbakemeldingen på dette her. Men begge to har selvfølgelig da av personvernhensyn, vi innhentet tillatelse for å kunne bruke deres sitater. Pensum i studiet bygd opp som mange andre MOOC-nettstudier, nemlig med pensumtekst, videoer og quizzer. Og når vi spurte studentene i 2018, så sa hele 80% at i veldig stor grad så kunne denne informasjonen alene være god nok til å studere på kurset. Og som dere ser så det veldig få som ikke klarer å bruke dette pensummet for selvstudium. Men så det også da mye videoer knyttet til kurset. Og sånn her kan for eksempel en kursside se ut. Øverst så har du et lydspor på denne play-knappen oppe på toppen. Og så kommer det tekst med lenker og så videre, og så kommer det videoer. Og av og til så legger vi også ved den PowerPoint-presentasjonen som vi bruker i videoen. Ellers så vi opptatt av universell utforming i dette studiet, og en av modulene den heter sammensatte tekster. Og der kommer du til å møte et uttrykk som heter å remediere. Og vi har i høyeste grad remediert pensum for dere studenter på dette studiet. Det sånn at det ikke alle som liker å tilegne seg kunnskap med å lese det på skjerm. Vi mennesker lærer jo tross alt på litt forskjellige måter. Så i dette studiet så tilbyr vi dere som pensum tilgjengelig på lydbøker. Det vil si at du kan laste ned hele moduler som lydbøker og for eksempel overføre til telefonen din. Nytt av året, når vi ikke har prøvd tidligere, det at vi også tilgjengeliggjør pensum via en podcast. Det de samme lydfilene, men du kan bare klikke på dem på internett og så hører du det rett fra for eksempel telefonen din. Så
har vi gjort et annet spennende prosjekt. Det at vi har laget en e-bok av hver modul. Det vil si at du kan laste ned pensum til din iPad og se på pensumet, høre på lydfilene, se på filmene, også på en iPad. Og vi har også laget pensumet som PDF. Lydfiler og podcast allerede klare. E-boka og PDF-en den vil foreligge i månedsskiftet mellom januar og februar 2019. Så har vi en del frister, som jeg sa helt til å begynne med, som skiller seg ut fra IKT-muken, som må leveres til gitt et tidspunkt, og det kjempeviktig. Så hvis du vet at du skal ut og reise, så det lurt å prøve å ligge i forkant. Du kan jo bli syk, så veldig sterk anbefalelse i forhold til å gjennomføre det studiet, å prøve å ligge i forkant av min foreslåtte progresjon. Og min foreslåtte progresjon, den finner du på forsida på kurset vårt i Canvas. Der det sånn at der har vi en semesterplan. Du finner også linken til den semesterplanen øverst på den siden du ser på akkurat nå. Går du inn på den, så får du opp en forslag til hvilke uker som du bør jobbe med ting, men også absolutte frister da du skal levere ting. Apropos dette med å levere, det finner du også helt nederst på forsida i Canvas, så finner du en oversikt over hva som skal leveres til hvilken dato. Og etter hvert som datoene går over, så forsvinner disse innleveringene. Skal prøve å forklare det der en gang til i forhold til dette med innleveringer og frister, for det nemlig veldig viktig i studiet. Her har jeg en oversikt over våre 7 moduler. I eksamensmappe 1 så har vi en ting som skal være bestått, ikke bestått. Og der blant annet multiple choice spørsmålene som ligger inne i studiet. Her ser du en oversikt over foreslåtte uker fra meg på når du skal ha levert disse. Så har vi erfaring med å bruke disse multiple choice-testene. Delvis underveis i studiet, så du kommer hele tiden underveis i studiet og får typisk 5 spørsmål. Og de 5 spørsmålene de til for din egen læring, slik at du kan finne ut om du har lært det du trenger å lære eller ikke. Og sånn går pensum, at det en del pensum, tekst, video, og så kommer det en typ 5 spørsmål. Og sånn fortsetter hver eneste modul. Mange av dere kjenner kanskje det allerede fra IKT-MOOC. Så til slutt i modulen så får du en modultest, også det som multiple choice. Det da sånn at vi trekker ut 20 spørsmål av de du allerede har hatt i modulen, og så får du 20 minutter på deg til å gjennomføre denne testen. Du kan ta testen så mange ganger du vil, og det det beste resultatet som vil bli lagret inne i Canvas. Et godt tips fra meg, det underveis når du tar disse multiple choice-testene, disse 5 og 5 spørsmålene som til for din læring. Så i stor grad forteller vi deg, hvis du svarer feil, så forklarer vi hvorfor du svarer feil. Dette fordi at vi bruker dette her som et formativt tilbakemeldingsverktøy til deg. Så følg godt med på det hvis du svarer feil. Så har vi også noen andre komponenter i eksamensmappe 1. Og det at vi i modul 2 har en egenvurderingsoppgave, og vi har en lesetest, tusjemetoden, toslormetoden oppgave i forhold til å markere tekst når man leser det. Så har vi et tilbud til deg som vi absolutt anbefaler at du skal benytte deg av, nemlig det med at du kan levere et utkast til tankene dine rundt eksamensoppgaven i eksamensmappe 2, nemlig sammensatte tekster. Der kan du nemlig få levere et utkast til tankene dine, en av 4 side, og så kan du få tilbakemelding av oss, veiledning på om hva vi ville satset på i forhold til det prosjektet som du ser for deg. Erfaringsmessig så det de som benytter seg av denne tjenesten som får de beste eksamene. Men du har bare fram til uke 5 å sende inn dette utkastet.
Så I modul 4 så har vi medstudentvurdering. Det noe som du skal få prøve ut hvis du ikke har vært borte det tidligere. På engelsk kalles det for peer review. At du leverer en oppgave, og så skal to medstudenter gi tilbakemelding på din oppgave. Kan med første øyekast virke veldig skummelt, men det veldig lærerikt å være med på denne prosessen. Så har vi en oppgave I OneNote klassenotat blokk og digitale tester I modul 5. Og I modul 6 så prøver vi nok en gang, I og med at dette vurdering for læring, så prøver vi nok en gang med medstudentvurdering på en oppgave. Og til slutt så har vi eksamensmappe 2 og 3. Eksamensmappe 2 sammensatte tekster, og merk deg at den skal leveres allerede I uke 9. Så har vi eksamen I Flip Classroom og videobasert undervisning, som skal leveres I uke 21. Eksamensmappe 1 det du ser på nivå 1 og 2 her, og bedømmes bestått, ikke bestått. De to eksamenene de vurderes med gradert karakter A til F, og slår sammen til den endelige karakteren du får på dette studiet. Tidligere så har studentene på dette kurset her syns at dette med å ha refleksjonsvideo som eksamensform, som det vi kaller det, at man skal lage et produkt og så skal man reflektere over prosessen man har vært igjennom. Det har studentene vært veldig fornøyd med tidligere. Når vi spurte studentene på sist kull, så var det bare 13% som kunne tenke seg mer gammeldags eksamensform, der man lagde et produkt og skrev en 10-siders refleksjonsnotat til dette. Men det veldig skummelt når du skal gjøre dette her første gangen. Du har sannsynligvis kanskje ikke lagd en video engang tidligere, og så skal dette være eksamensformen. Vi har lagd mange videoer og skrevet veldig detaljert hva du skal ha med I disse refleksjonsvideoene. Så titt på videoene vi har lagd, og les teksten I eksamensoppgaven veldig nøye. Der veileder vi deg I hvordan du skal lage disse refleksjonsfilmene. Og her har vi datoer for når ting skal leveres. Eksamensmappe 2, sammensatte tekster, skal leveres fredag 1. mars klokka 14.00. Merk deg klokkeslettet. Eksamensmappe 3 og 1, nemlig Flip Classroom-eksamen, og alle disse småoppgavene som vurderes bestått og ikke bestått, de skal leveres fredag 24. mai klokka 14.00. Det absolutt siste frist. Vit at det kommer utsatte eksamener underveis I studieløpet her. Endelig sensur skal være ferdig senest fredag 14. juni. Da kommer eksamenskarakterene dine på studentweb. Så til litt praktisk informasjon. Når du skal få tilgang til pensum, så gjør du det ved å gå til hioffinstructure.com og logger deg på med ditt feide brukernavn og passord. Hvis du har vært student hos oss tidligere, så det samme brukernavnet og passordet. Hvis du ny student hos oss, så har du fått en SMS fra Høgskolen I Østfold, der det står noe om brukernavnet ditt og hvordan du får opprettet et personlig passord. Har du problem med brukernavn og passord, så henvender du deg til IT-vakt ved Høgskolen I Østfold. Og hvis du usikker på om du på riktig sted når du skal lese pensum, så har du adressen hioffinstructure.com og så videre, og så skal det kurset som vi jobber med nå I vår, det skal ende på tallet 1249, som canvas-koden for kurset vårt. Mye av pensum I dette kurset her jo basert på video. Og vi anbefaler deg å se denne videoen for det vi kaller for videobasert studieteknikk. Det nemlig annerledes å sitte og studere på nett enn I et tradisjonelt klasserom. Og I denne videoen her så gir vi deg en del knagger, en del tips I forhold til hvordan man effektivt studerer med video på nettet. Da gjenstår det fra meg å ønske dere riktig lykke til med studiet IKT PEDMOOC.
Og du, benytt deg av de arenaene som finnes for å få hjelp til dette studiet. Og selv om hele studiet bygd opp på at du skal levere oppgaver individuelt, så oppfordrer jeg deg til å jobbe sammen med andre. Finn deg en læringsvenn eller en liten uformell basisgruppe der dere kan diskutere oppgavene og hvordan man skal gå løs på løsningene. Så med det, lykke til! Ha et flott semester sammen med oss på Høgskolen I Østfold og IKT PedMook.